Tourne de taille, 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 tourne de Ingen tvil om at det å være bonde, det er hardt arbeid. Ikke minst det lange, krevende dager. Serien Gordon er tilbake i fyr og flamma med episode 2, og jeg har gledet meg utrolig masse til å vise dere en ny episode av den serien her. Så i et spennende samarbeid med Tine, så konkurrerer jeg og Emsia mot hverandre på hvem som egner seg best som bonde. Altså spørsmålet er egentlig hovedsak, hvem av oss er det som har spilt mest mulig Farming Simulator? I serien så foregår det alltid fra melking til møkking til kjøring av traktor. Vi sparer overhovedet ikke på kruttet her altså, tvert imot. Så jeg kan mer eller mindre ta hånda på hjertet med å si det uansett hvilken interesse du har, så vil denne episoden treffe deg kjempegodt. Jeg kan røpe såpass med det at denne episoden her kommer til å gi deg en fryktelig god latter. Link er under i beskrivelsen. Så jeg ønsker å avslutte med å si tusen takk for deres fantastiske engasjement i forrige episode. Det var superkult at så mange godtok utfordringer. Det var rålent. Så derfor ønsker jeg å kjøre på med en utfordring til og gi dere et nytt spørsmål som dere da skal besvare. Og det spørsmålet da lyder som følger. Hva var det jeg og Emsia drakk etter første utfordring? Se for det episode 2, gå ned i kommentarfeltet, svar på spørsmålet som jeg ga dere, og avslutt med hashtag stormen. Og jeg gleder meg utrolig masse til å se. Så jeg vet folkens, jeg er fullt klar over det. Det er seriøst helt sinnssykt at jeg er tilbake med enda en Minecraft-video. Og nå er ikke vanlig survival igjen, nå er det Skywars. Men før vi starter videoen så har jeg en superstor gladmelding til dere. Og det er rett og slett at jeg og et team nå sitter på planlegget til å lansere Norges største Minecraft-server. Fett, du høres ikke til at det her høres dritfett ut! Stormen-serveren, gutta! Stormen-serveren! Den er nå blir laget til virkelighet. Den blir laget til virkelighet. Den blir virkelighet nå. Good job! Men en av ting jeg better meg ikke har savnet, så er det lobbyen her, altså. Fy flate, ikke i det hele tatt. Neida, jeg kunne ha fått savnet litt å spille Minecraft. Det har jeg, spesielt Skywars, siden det var bestig, egentlig, mer eller mindre. Men jeg skal seriøst være helt ærlig med dere. Jeg er superspent på å se om jeg fortsatt har daskeballen, for siden det er 4 år siden siste gang jeg noen gang hadde daskeballen i mine hender. Så det er fortsatt, den dag i dag, fortsatt folk som ønsker å se mer av daskeballen. Da spørsmålet, skal jeg ta og med en gang bare bygge meg av, eller? Skal jeg ta oss og gjøre det? Vet du, jeg kjører på. Jeg er garantert ikke god til det her i det hele tatt. Oh, shit. Han er bu, jo. Han har bra armor. 11 HP igjen har han. Der, da. Kom igjen nå. Kan vi ta han? Han har 5 HP igjen. Nei! Jeg skulle ha bygd en blokk til, kødde du? Bro! Er du seri med trynet, eller? La oss prøve å gjøre det her enda raskere. Ta av dem der, kjør på. Jeg vil si vi har dem sammen. Sånn, let's go, både for chanting. Jeg vet ikke hva vi skal ha det til egentlig, men jeg tar dem uansett. Kom igjen nå, nå er Fredrik her på det. Really, nigga? Nei! Wow! Og så legger jeg det. Jeg heter Hypixel, jeg er Lagpixel. Jeg skal seriøst sørge for at Stormen-serveren blir så 100 ganger bedre enn denne serveren her. At det skal bli bra, det skal bli så fantastisk. Vi må rett og slett gi oss på enda mer sjanse at dette går for tregt, ass. Legit, det går alt for tregt. Hvorfor er jeg bare slit? Åh, livet skal ikke være lett, sier livet skal ikke være lett i det hele tatt. Vi kommer oss over med en gang. Jeg skal ikke gjøre samme tabben som siste gang. Han har kommet seg over den redan, er rettene. Og det har han her også. Nei, men gutta der, kjappas. Den her er seriøst rask. Det gjør ikke jeg i det hele tatt. Whatsoever. Og just wait, where are you normal? Her uten av vår spil-eventyr. Ja da. Yes. Au. Nei, kødde du. Og så blir jeg tatt bakfra. Det der er jo så dårlig, vet du. Ok, vi tar en Mr. Bean nå, folkens. Nå skal vi ta og holde øynene åpen. Å, nå blir jeg med tørre å redde. Jeg klarer ikke. Vi må ta og holde øynene våre så åpen. Vi må se på hva som skjer egentlig. Folk er seriøst. Folk er så rask. Jeg skjønner ikke hvordan de klarer å være så egentlig i det hele tatt. Nå, det er sjansen min var min. Sjansen var min nå. Jeg sleier, ass. Wow. Du bytta bare, du. Å, ja da. Han bytta bare, han driter meg, altså du, og så gikk jeg, what? Nope. Run, bitch, run! Nope. Uff,
Ok, det er nærme. Åh, du skjønner deg. Hvor er pillen min? Der kom den da. Du kom bare en halv time for sent da. Der vet du, han har ikke sjans, Bare legg den der, Hva for det personer her, Flo? Der er han, Der er mange folk, Sitt still! Fytt katt, jeg er dårligere spiller, ass. Kom igjen nå. Det er seriøst sjukt spennende. Jeg har jo gått napp på, vet du. Det er så morsomt der. Let's go, Sorry. Kom igjen nå, nå har vi den. Kom igjen. Ta den ut der. Nå har vi ikke sjans. Nå har vi den røde. Kom igjen. Kartve? Vant vi? Yes! Vi vant! Dæven, dette er sikkerhetsnøtte! Jesus Christ! Yes! Deilig, ass! Vi vant seriøst nå! Altså, det er garantert ikke stort for dere i det hele tatt, men for meg så er det veldig stort for å endelig komme tilbake her på Minecraft. Game Skywars og bare kom seirende ut av det der. Ok, jeg forstår at videoen her er veldig spennende. Men nå er det perfekt anledning for deg til å gå under og klikke på linken som er episode 2 av serien Gordon. Åpne i en ny fane og se den med en eneste gang du er ferdig med å se denne videoen her. Men, altså, la meg stille et spørsmål. Klarer du å forestille deg med møkk dritt eller å kjøre traktor? Det høres ut som en klin umulig oppgave, spør du meg. Som sagt så er episode 2 av serien Gold On ut, og jeg gleder meg masse til å vise dere den. Linket under i beskrivelsen, så gjør det superlett for deg til å åpne en ny fane og se den med en gang etterpå. Men ikke tvil da, jeg digger å gi dere utfordringer, og grunnen til det er rett og slett for å ønske å ta dere med også i serien, så dere kan bidra, og det kan dere gjøre med at jeg gir dere utfordringer, og det er veldig spennende. Så derfor har jeg en ny utfordring og et nytt spørsmål til dere som jeg ønsker at du skal besvare på. Og det kommer her. Hvordan var min reaksjon etter jeg var ferdig med å kjøre traktor? Jeg er virkelig spent på å se på hva dere kommenterer, ass. Virkelig. Husk å ta avslutt med hashtag stormen etter du har svart det. Så som alltid, gleder meg masse til å se deg i kommentarfeltet på episode 2 av serien Gordon. Vi er ikke ferdig der, vi skal fortsette, vet du. Vi skal se på hva det her har å bringe, vi skal se på hva som er greier jeg. For at jeg har veldig til å finne det, jeg har veldig til å finne den. Men noen er det eller ikke? Åh, sier det vår gutta, diamond chest plate, diamond helmet, wow, ok, vi er faktisk det sykeste gear egentlig nå. Ok, det her var faktisk veldig sjukt, fikk jeg med på her filmen. Her har vi gutta, kjent. Her er spill etter spillet. Nei, nå ble jeg third party her, au. Det føles som om jeg liksom ble tatt av flere folk her nå. Jeg blir sikkert ikke det, men det er det jeg føler som. En av folk, det gjelder ikke da. Men dere skal jeg jo være helt ærlig med, jeg synes det er faktisk ekstremt farlig, altså tar du bare, rett og slett bare tar stikk av. Jeg har noen greier på toppen her, så jeg har vært veldig glad, men den tror jeg ikke. Hvis jeg legger da. Kan jeg få da? Åh, hva i alle dager er dere spiller for noe egentlig? Hva, jeg får ikke til å treffe den engang. Sometimes the world looks perfect. Nothing. Men når du bruker endepøler, sjekker landet jeg. Jeg slår med en eneste gang, men nei da, ingen. Ingen hit whatsoever registrerer. Det er mye lag på dette spillet her, ass. Back in business, hva kan dere få? Tar det her, ei. Jeg fikk mye bedre ting forrige runde, ass. Legit liksom, det her var seriøst skittlig fordel. Ta det ut, What, hacker jeg? Er det hacks? Oi, hva for noen froske greier han der? Kom igjen, bare ta ut. Åh, jeg får ikke ta ut til det, vet du. Og så, hvordan døver jeg der? Ja, folkens, god jul da. God jul og godt nyttår. Dette går jo som en drøm. Jeg elsker Minecraft. Jeg elsker Skywars i hvert fall. Herregud, så dårlig. Kom hit da. Åh, det er sånn froske greier han jo. Nope. Det fungerer ikke så bra. Nå er jeg som en third party. Jeg blir third party. Jeg er third party, han fyrer nesten ikke noe liv, og så døde jeg. Don't mind me, I'ma just grab myself and leave. Excuse me please, fuck this shit, I'm out. Hva er det jeg gjør? Jeg springer uten et... Hva springer uten et sverd? Hvorfor gjør jeg det? Hva for noen manøver av dere her, da?
Ser som det er som overtrekk her. Men å klare å skyte en pil og bue, det klarer jeg ikke. Slutt på parkouren. Jeg må ta det. Hvorfor klarer du? Hvorfor i alle dager klarer du å drepe meg når det er som jenta de har startet? Fy flate, der er jeg dønn, sier jeg bare. Nå kjenner jeg at nå gidder jeg. Det der, bro, nå orker jeg. Der er jeg dønn, ass, virkelig. Men i alle fall, jeg klarer ikke, vi har allerede fått en seier. Vi har det, jeg skulle gjerne ønske vi kunne ha fått en seier til. Men sånn er det, jeg håper virkelig at du likte videoen her. Hvis du gjorde det, så gjerne legge en stor tommel opp. Gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Og ta gjerne og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før, ja. Så snakkes vi, nå skal jeg faktisk gå og grin, skal jeg ta oss gjør. Ja, vi snakkes, ha det godt da. I promise.